Vi skal prøve å lage et enkelt labyrintspill I Scratch. Jeg bruker Scratch Offline Editor. Først lager jeg bare denne filen. Jeg starter et nytt program. Så lager jeg den I labyrint som labyrint. Da hadde jeg lagret den fra før, så vi lager det over det. Så kan man gå på... Du kan jo tegne din egen labyrint, men... Så jeg gikk på Google og så søkte jeg etter... Etter Maze Scratch. Så hvis du da trykker på bilder, så finner du flere bilder igjen her. Dette en labyrint som ganske enkel. Høyreklikk, og så lagrer vi bildet sånn. Det lagrer vi inne I labyrintspillet. Maze en JPG. Så går jeg tilbake til Scratch. Når man tilbake I Scratch, så kan man laste inn Mazen. Og legge den inn her. Men nu ser du at katten forsvant. Det første vi skal gjøre, det at når flagget klikkes, så skal katten flyttes til foran. Eller på utseende da. Legg foran. På flagget så legges den foran. Men den jo alt for stor, så vi krymper den ned. Den passelig stor til å gå rundt I labyrinten. Den enda for stor. Der den stor nok. Og vi skal også passe på å legge den... Kan hende jo enda må gjøre den mindre. Legger den sånn at den klar til å begynne å gå inn I labyrinten. Så hvis den nu går på bevegelse der, og så trykk på den her, gå til XY, så vil den gå akkurat til den der plassen når spillet starter. Jeg kan flytte den først og trykke på flagget, skal du se. Den hopper ned dit. Så må vi legge inn styringen av den her katten. Vi må ha for alltid, og så må vi ha viss, en viss setning der, og den vissen der den skal sjekke om vi trykker ned en tast. Det piltasten vi ute etter, hvis vi trykker pil opp, så skal han endre x-verdi, y-verdi, nei, endre y-verdi med 10. Skal vi se om det virker. Ja, det var veldig mye, alt for mye. Så vi kan endre y-verdien med 3 da, se om det funker bedre. Ja, jeg tror vi skal sette den til 2. Hvis du holder den inne, så skal den bare begynne å bevege seg videre. Det ikke så veldig raskt, men det passelig raskt. Vi kan kopiere denne blokka. Vi trykker på den, og så på det gule der. Fordi hvis pil nedtrykkes, så skal den endre y med minus 2. Så går den andre der. Der på likedan trenger jeg til. Hvis pil høyre trykkes, så skal han ikke endre y, men da skal han endre x. Med 2. Og hvis vi må kopiere igjen. Pil venstre trykkes, så skal han endre... Ja, nå endrer vi bare y her. Vi skal endre x med 2. Der. Og endre x med... minus 2 her. Men vi vil jo få han til å snu seg hvis rotasjonsmåten blir sånn. Om det skjer. Han snur seg ikke, vi må trykke på venn. Vi trykker på pil venstre, så må han peke mot venstre. Og hvis han trykker på pil høyre, han fjeset sitt mot
fremtiden. Opp og ned, det får han bare være sånn. Det er kanskje litt lite å se. Så det vi trenger å finne ut nå, det er hvordan vi skal få han til å ikke komme bort i det svarte. Men før vi gjør det, så kan vi legge til en ny figur. Tilbake her. Trykk på tegn ny figur, og så går du til bytt til vektorgrafikk her nede, og så skriver du inn et lite exit. Og det skal være i rød skrift. Hvis det ikke er i rød skrift, så endrer det til rød skrift ved å trykke på den der. Og så velg rød, og så fyll den med rød. Så krymper vi det litt. Det kan du enten gjøre ved å trykke på den her og den der når du bruker vektorgrafikk. Sånn at det ikke blir for stort. Det skal stå akkurat der exiten er i labyrinten, altså der. Katta må gå ut. Da kan vi sjekke om katta har kommet seg gjennom labyrinten. Vi har sjekket om den er på borti rød farge. Resten her er jo bare hvitt og svart. Vi skal se nå på den vanskeligste delen av skriptet. Du må trykke på katta. Og så skal vi få katta til å ikke gå videre hvis den kommer bort i noe som er svart. Men før vi ser på det vanskelige, så kan vi jo animere denne katta så det ser ut som den går. Fordi inne i denne katta så har vi to drakter. De to. Og hvis man bytter mellom de to, så ser det ut som katta går. Og det kan vi gjøre ved å velge utseende her og neste drakt når den går et steg. Så putt den inn i alle de her blokkene. Vi ser hva som skjer. Ser ut som den går. Når den snur seg, ser det også ut som den går. Det var ganske fint. Ok. Så nå kan katta gå, men den går jo rett igjennom veggene på labyrinten, og det skal den ikke gjøre. Det vi skal gjøre nå, det er å legge inn at hvis katta er borti fargen svart, og den kan du velge her, så trykker på det svarte på labyrinten, så skal vi gjøre det motsatte av det katta gjør her, altså endre y-metoden. Vi kopierer de der to, og nå ble det litt mye kopiering, de der skal vi hive. Så skal vi endre y med minus 2. Altså det motsatte av det som skjedde hvis man trykte pil opp. Så kopierer vi det skriptet der. Legg det inn der. Og nå skal vi ikke vi skal endre y med pluss 2. Så skal vi 2. Og så kopierer vi den. Den under den her. Og nå er det ikke y som skal endres, det er x. X med minus 2, det er det motsatte av 2 som står over der. Og neste drakt. Kopiere det. Flytte den ned dit. Endre x med 2 der. Mye skript, men vi skal se hvordan det virker. Så hvis jeg går oppover, treffer den der, så kan han... Nå kan han gå i labyrinten og bli stoppet av det svarte. Og han henger seg heldigvis ikke opp i... Der så det ut som han hengte seg opp. Så nå kan vi få han til å gå i labyrinten. Det siste da, det er jo hvis han kommer hit opp og kommer på det røde. Det må vi jo sjekke hver gang det også. Hvis han berører den røde fargen. Det trenger vi vel ikke å ha. Det kan vi legge her nede faktisk, tror jeg. Hvis han berører
sansing der berører fargen, så må vi heller rød fargen her. Så skal vi gå på hendelser og trykke på sende I melding. Send melding. Den meldingen vil bare få slutt. Ok. En sånn melding, den blir sendt ut, og alle andre figurer kan da høre den meldingen. Så vi skal lage en ny figur, og så skal vi bytte til vektorgrafikk, og så skal vi skrive der. Du klarte det, eller du vant. Med storskrift. Og den kan vi legge midt på skjermen. Og gjør ganske stor. Du vant en plass der den bedre synlig enn her, kanskje. Med piltasten så kan jeg bevege den. Jeg tror vi skal gjøre den grønn. Så. Og den kan jo ikke stå der når spillet starter, så den må vi skjule I starten. Vi må også gå på skript for den, at når flagget blir klikket, og den skjules, sånn at man kan prøve flere ganger. Og hvis den her mottar slutt, så skal den vises. Pluss at alle ting som kjører her skal stoppe. Stopp alle, den vil gjøre at du ikke kan spille videre. Prøve labyrinten. Jeg vet jo veien her da. Satt og kjekke lenge nok på den. Nå jeg nesten I mål. Og så stopper spillet sånn at hvis jeg prøver å trykke på piltastene, så vil ikke det virke. Du kan jo også legge til effekter og musikk her hvis du vil, og du kan lage en ny skjerm hvis du vil ha det på at du skal ha en vanskelig labyrint etter det her. Så når den har stått der med du vant I noen sekunder, så kan den hoppe til at vi får en annen bakgrunn, og at den der katta hopper til den ene åpningen I en ny labyrint. Det enda et par bugs igjen I det her programmet. Hvis jeg starter her, så kan jeg jo lure meg ned her, og så kan jeg jo gå rundt til labyrinten og lure meg bort hit og vinne uten å ha gått gjennom labyrinten. Så det vi må gjøre da med selve labyrinten, det at vi sørger for at den dekker så mye at ikke katta har noen mulighet for å lure seg ut der. Så vi må endre litt her, sånn. Vi ser at den har ikke noen mulighet til det. Nå står den litt feil når vi starter. Vi bytter til katta, og så flytter vi katta litt ned. Da må vi endre den der gå til I starten. Til den plassen I stedet. Og så det jo en annen ting som feil her, og det jo at den der du vant. Nei, den helt I orden. Så. Nå skal det ikke gå an å lure seg rundt labyrinten. Han kan prøve, men han kommer seg ikke noe. Vi kan øke litt på farten hans hvis vi vil. Men det her jo sånn grunnleggende sett hvordan man lager et sånn labyrintspill I Scratch. Da gir vi oss med det. Lagre spillet til slutt, så vi ferdig.
Så gjorde jeg noen småting helt på slutten av spillet. La inn noen lydeffekter. Så hvis jeg kommer bort i det svarte her nå, så hører du mjau. Det er kanskje en litt drastisk lyd, og den har jeg... Uansett hvis han går på svart, så hører du mjauinga. Og det har jeg gjort ved å ta den lyden som heter mjau, som ligger inne i katta. Som er standardlyden til katta. Og så... lagt den inn hver gang katta berører svart farge. Så der står det spill lyden mjau, og samme der, og der, og der. Lyden er veldig høy, så det kan være lurt å endre volumlyd. Sett volum til. Vi kan sette til 20%. Vi ser nå. Ja, det er sånn passelig. Så la oss så inn at når katta kommer seg opp til det røde der, så hører du jubel. Og når jubelen er slutt, så står det du at. Og det har jeg gjort ved å legge til lyden clapping. Det kan du gjøre ved å trykke der. Så velge clapping som du finner her i biblioteket. Men nå var clappingen litt lav igjen, så hvis vi går tilbake hit og endrer volumet opp igjen, kanskje ikke til 100%, men la oss si 70%, så vil lyden bli skrudd opp. Det du må passe på med den, det er at du velger spill lyden clapping til den er ferdig. For hvis du ikke velger at den skal gå til den er ferdig, men bare spill lyden clapping, så skjer det her. Jeg flytter bare katta opp dit. Så hører du ikke den der klappingen. Så du må spille den lyden til den er ferdig. Vi tar bytte tilbake til og spiller den til den er ferdig. Så hvis det kommer til veggen, og når jeg kommer til mål, skikkelig juksespilling, så jubler publikum, og så står det du vant, og da kan man ikke lenger røre på katten. Så det var en litt sånn kosmetisk avslutning.